Neste i panelet er Pernille Rike. Jeg skal snakke om Europa og viktige endringer i Europas globale rolle. Vær så god. EU som en tredje pol mellom USA og Kina og konsekvenser for Norge. Vær så god. Tusen takk. Tusen takk for å få muligheten til å bidra på denne konferansen. Jeg er bedt om, som Ulf sa, å komme noen tanker om EU som en mulig tredje pol mellom USA og Kina, og hva dette innebærer av utfordringer, muligheter og dilemmaer for både Norge og EU. Mitt utgangspunkt er at EU i dag allerede er en slik tredje pol, men at den ofte ikke er godt nok forstått. Og dette er spesielt tydelig i den norske debatten, men det er ikke bare i Norge at det er en utfordring. Det er etter mitt syn to hovedgrunner til at EU ofte blir misforstått. For det første er de tradisjonelle oppfatningene av hva som må til for å være en global aktør, og særlig sikkerhetspolitisk aktør, noe utdatert. Vi står nå overfor en ny og annerledes sikkerhetspolitisk kontekst. En verden som er preget av et globalt maktskifte, og med en rekke nye trusler og utfordringer. Skille mellom innenriks- og utenrikspolitikk, og skille mellom utenrikspolitikk på den ene siden og sikkerhets- og forsvarspolitikk på den andre siden, er ikke like tydelig som tidligere. Og det er nettopp i dette bredere sikkerhetspolitiske feltet at EU blir en viktig global aktør. For Norge så betyr det at vårt medlemskap i NATO, som fortsatt er helt avgjørende, kanskje ikke lenger er tilstrekkelig for å ivareta vår sikkerhet. Tradisjonelt har norsk sikkerhetspolitikk vært knyttet til USA og NATO, mens vår økonomiske politikk har vært knyttet til EU og EØS. Men i et nytt trusselbilde er ikke dette skillet like enkelt. For å trygge vår egen sikkerhet trenger vi trolig EU vel så mye som vi trenger NATO. For det andre har man hatt en tendens til å overfokusere på at EU er i krise og står i fare for å bryte sammen. Det stemmer selvsagt at vi har sett et kriserammet EU de siste årene, men at EU er preget av interne splittelser og utfordringer er noe helt annet enn at EU er i ferd med å bryte sammen. I EU-studier er det vanlig å hevde at europeisk samarbeid og integrasjon er bygget på kriser, og at EU har kommet styrket ut av dem. Det nye er imidlertid at vi i større grad opplever en situasjon hvor en rekke kriser og utfordringer inntreffer samtidig eller rett etter hverandre. Og det har ført til økt usikkerhet om hvorvidt dette argumentet fortsatt er gjeldende. Og det er jo også nok av eksempler på at kriser og konflikter ikke har vært spesielt godt håndtert av EU, i alle fall ikke fra start. Starten av pandemihåndteringen for eksempel var svært dårlig håndtert fra EUs side og måtte tåle mye kritikk. Det samme kan sies om første fase i håndteringen av finanskrisen, Ukraina-krisen, migrasjonskrisen, utfordringene fra Kina. Men til tross for dette så ser vi at EU gang på gang kommer styrket ut av krisene. Noen ganger skjer dette langsomt og med et skritt frem og to tilbake. Men likevel, EU kom seg gjennom finanskrisen og eurokrisen, har revidert sin naboskapspolitikk som en konsekvens av både Ukraina-krisen og migrasjonskrisen. EU fremstår nå som mer samlet overfor både Russland og Kina enn tidligere, og EU ble enige om en felles vaksinestrategi etter hvert, og en økonomisk redningspakke, og er i nå ferd med å utvikle tettere samarbeid på helseområdet. Og forhåpentligvis vil EU også snart finne måter å sanksjonere medlemsland som bryter med EUs grunnleggende regler. Nye konflikter og splittelser vil komme, men trenden er klar. EU blir sterkere heller enn svakere. Siden 2016 så er det særlig to hendelser som har ført til en styrking av unionen. Jeg tenker her på brexit og valget av Trump. Når det gjelder brexit, så er erfaringen at EU har vært samlet og koordinert fra start. Det har vært enighet om viktigheten av å verne om det indre markedet, som er selve kjernen i EU-samarbeidet. Men også valget av Trump og frykten for en varig reorientering av amerikansk politikk førte også til en historisk enighet
om behovet for å gjøre Europa og EU rede til å ta et større ansvar for egen sikkerhet. Så med kriser så kommer også muligheter. Vi har sett det på forsvarssiden, men kanskje enda viktigere de initiativene som tatt for å gjøre EU bedre rustet mot de ikke-militære truslene. For å si litt om forsvarssiden først, så har en rekke initiativer blitt tatt for å fremme langsiktig europeisk styrkeoppbygging gjennom det som blir referert til som PESCO-samarbeidet og European Defence Fund. Og det har også blitt tatt ulike initiativer for å styrke den europeiske evnen til å handle raskt, også uavhengig av USA om nødvendig, gjennom mer fleksible bilaterale og multilaterale styrker som ikke nødvendigvis knyttet formelt til EUs institusjoner. Frankrikes European Intervention Initiative, Storbritannias Joint Expeditionary Force og Tysklands Framer Nation Concept alle eksempler på dette. Dette initiativet som på sikt vil styrke nettopp den europeiske forsvarsevnen, mange, også amerikanerne, etterspør. Og dermed vil også kunne bidra til en økt burden sharing i NATO. Men det muliggjør også en viss grad av europeisk strategisk autonomi, som viktig for å kunne ta et større del av ansvaret for egen sikkerhet. Men som pandemien så tydelig har vist, så det jo ikke bare, og kanskje ikke først og fremst engang, militære trusler vi står overfor i dag. Mens globalt helsesamarbeid må fremmes i FN og Verdens helseorganisasjon, så må regionalt helsesamarbeid fremmes og styrkes innenfor EU. Det samme gjelder håndteringen av de regionale økonomiske konsekvensene av pandemien. Den historiske økonomiske redningspakken som ble vedtatt i 2020 en milepæl i så måte. Og det ingen tvil om at vårt NATO-medlemskap fortsatt vil være bærebjelken i vårt forsvars- og sikkerhetspolitiske samarbeid. Og en sikkerhet mot potensielle militære trusler og eksternt press. Men samtidig så det altså en lang rekke trusler som NATO ikke kan hjelpe oss mot, og hvor EU allerede i dag vil være den mest naturlige samarbeidspartner og støttespiller. Det gjelder i tilfelle pandemier, som vi har erfart det siste året, men også bekjempelse av klimaendringer, hvor EU langt fremme med sin ambisiøse Green Deal, først og fremst for å redde kloden, men også for å unngå sikkerhetspolitiske konsekvenser av klimaendringene i form av for eksempel økt migrasjon. Andre ting styrket yttergrensekontroll, antiterrorsamarbeid, beskyttelse mot cyberangrep og så videre. På alle disse områdene spiller EU en stadig viktigere rolle. Men kanskje det aller viktigste det som blir referert til som EUs regulatoriske makt. Dette har blitt omtalt av den finske professoren Anu Bredford som Brussel-effekten. Og det viser at regler og standarder som man blir enige om for EU-land har virkninger langt utover unionen. Og som bidrar til å sikre opprettelsen av den regelstyrte verdensorden som Ole Jakob snakket om, og som vi som et lite land såpass avhengig av. Dette særlig tydelig når det gjelder GDPR, miljøstandarder, screeninger, investeringer og med mer. Så den nye sikkerhetspolitiske konteksten synliggjør hvor viktig EU som en global sikkerhetspolitisk aktør og nettopp en tredje pol mellom et mer autoritært Kina og kanskje et noe mer markedsliberalt USA. Og dette burde jo være i Norges interesse. Det jo riktig nok sånn at Norge, at det bare gjennom et fullt medlemskap at vi i Norge kan ta fullt og helt nytte av dette brede sikkerhetspolitiske samarbeidet i EU. Og ikke minst være med å påvirke hvordan EU skal utvikle seg fremover. Som Ole Jakob sa i sin innledning, så Norge generelt positive til multilateralt samarbeid og støtter opp under det meste, men mangler en klare prioritering. Så hvis det ett multilateralt samarbeid som det ville være naturlig å prioritere utifra en sikkerhetspolitisk vurdering, så det jo nettopp EU. EU den multilaterale institusjonen vi har mest til felles med, både når det gjelder verdier og interesser. Og som også har mest potensiale til å bidra for å sikre norske interesser, og ikke minst når det gjelder de bredere sikkerhetspolitiske interessene. Men det brygger meg jo over til dilemmaene. For en tettere tilknytning til EU for Norge, det må jo innebære medlemskap. Og det fortsatt et politisk ikke-tema i Norge. Men da jo spørsmålet, burde det være det snart 30 år etter sist folkeavstemning?
Enkelte politiske partier har blitt talsmenn for å finne en svakere tilknytning til EU. Men hvor de politiske partiene og politiske lederne som tydeligere på at vi trenger en sterkere politisk tilknytning? Her mangler vi etter mitt syn visjonære, modige politiske ledere som tør å sette dette på agendaen til tross for at det kan skape utfordringer når det gjelder regjeringssamarbeid. Så dersom sikkerhetspolitikk skal være avgjørende, noe det kanskje burde være i dag, så det liten tvil om hva som burde være i fokus etter mitt syn. EU har gjennomgått store endringer de siste 30 årene. Men fordi vi har hatt så lite fokus på dette i den offentlige debatten i Norge, så henger man igjen i et litt foreldet, foreldet syn på hva EU egentlig og hva det betyr for Norge. Og hvis det ikke finnes politisk vilje til å sette det på dagsorden, så kan vi få en like ensporet debatt som vi har vært vitne til i Storbritannia, der EU blir misforstått og karikert og fremstilt som noe helt annet enn det det faktisk i dag. Tusen takk.